da går filmen. Ja, hvor vi er? I nærheten av Svartfjellet. Men det dårlig sikt. Så vi stopper ved skoggrensen. Ja. Yeah. Ja. Erik. Så overflate snøen løsnet der oppe hvor det var over 30 grader. Ja. Men nå blir det bare en drøm. Nå bør det bli bedre. Kan vi kjøre? Yes. Oi. Krever litt jobbing. Ikke miste hverandre heller. Litt vindpåvirket under denne her dagferske snøen. Hva har vi nå? Ja, du dro så langt hit. Men det sikkert dårlig, det. Vent litt da. Hvil litt. Syre. Ja, det blir på en måte bedre og bedre. Underlaget. Litt mindre vindpåvirket. Nå blir det nok bløter også. Ja. Gjør vel kanskje det, ja. Litt tyngre. Men hvor skal vi... Der. Såpass mye, ja. Vi skal jo treffe på de der åpne feltene før vi ser. Ja, ok, ja. Vi har ikke krysset sporene våre enda. Nei. Ja da, vi kan godt tenke borti området der, ja.
Ja, hvor vil du nå? Bort gjennom der, eller? Jeg tror jeg må ned her, ja. Ja, og så til venstre. Oi, nå tror jeg, for så vidt, jeg tror vi kommer forbi Setra, men det gjør jo ikke noe, altså. Nei, har vi krysset sporene våre? Hæ? Har vi krysset sporene? Nei, for de tror jeg er langt borti til venstre. Tenkte oss å prøve å sitte ned. Ja. Over elva her. Ja. Og så... Er det kurant? Ja, for her er nok de sporene vi så gikk opp. Så gikk opp før Setra, husker du det? Ja, du tror det, ja. Til Seljebåten, ja, jeg tror det. Så langt borte, ja. Ja, jeg tror jeg. Okay. Da holder han litt. Jeg tror vi går bort på den der, ja. Ja. Her kan vi kanskje komme bort på de sporene. Ja, dette er jo våre spor. Ser du det? Hæ? Er ikke dette våre spor? Nei, ikke det her. Det er jo nedoverspor, er det ikke det? Ok. Men jeg tror kanskje rett ned her.
En melkesyre. Nei, det er... Nedover der? Ja, ja. Ja, ja. Litt tett her. Her, ja. Ja, det er vel veien vi ser der, tror du ikke det? Hei. Ja. Ok. Det var her vi kom, ja. Det ble ikke helt god navigering tilbake, da. Nei, altså, jeg tenkte du dro mye til høyre tidlig der, og da ble jeg litt forversom, men det... Det lever vi greit med. Ja, men nå er det bare å følge veien. Nå er det kamikaze. Ja, da får du ikke vei. Det er jo... Jeg har faktisk... Hva sier du? Jeg er ikke så glad i den selvmordskjøringen. Nei, er det ikke? Nei. Ah.
Sirius. Bra tur! Er du her? Ja, kom her. Her har vi Renegaden. Nå er det trofast å vente på oss. Husja! Det var faktisk litt trofast. Ja, ikke sant? For det gikk an å svinge litt. Og da er vi nede på Myklebyst. Det er jo mulig å kjøre lenger ned på ski, da. Ja, vil du fortsette?